tirsdag. Jeg gjør meg klar nå. Jeg skal til Tønsberg, fikse håret mitt, fordi alle festene mine bare har løsnet. Jeg vet da faen hvorfor jeg. Så det er bare et svært kaos i hodet mitt. Så jeg skal dra om en time, tenker jeg. Jeg kunne også ta tog for å slippe å liksom miste parkeringsplassen min. Men jeg får håpe at det er ledig når jeg kommer tilbake, for det er veldig digg å kjøre bil. Det er liksom skikkelig me-time, og heller me-time framfor å eventuelt måtte betale for parkering. Da betyr dette annonse for Foyn frisørkjede. Nei. Annonse for Tango frisørkjeden, eller frisørkjeden Tango, og så pleier jeg å fikse håret på Foyn Tønsberg. Da er jeg endelig fremme i Tønsberg. Sitter her med hår i baggen og votter og vann. Så skal jeg komme meg inn. Det snøer jo som bare rakkeren, ser dere det? Det er sånn kaldt snø. Nei, varmt snø. Sånn, ja, det smelter jo med en gang jeg treffer bakken. Men ja, jeg må holde på å tisse på meg, så jeg må få kommet meg opp til Foyn. Som jeg har gjort det litt før, det kommer ikke video hver dag, men det kommer typ en sånn ukesvlogg som jeg har drevet med, ish. Kanskje litt oftere, hvem vet. Let's get to the obvious. Ja, jeg er blå på leppene. Jeg har rett og slett fylt leppene igjen. Og tenker at jeg har sagt det ærlig at jeg tar det, så bare sånn andre vet det. Ja, jeg har gjort det. Folk på Jodel, dere henger ikke med i timen. Jeg har sagt det for lenge siden. Ok, vi åpner julekalender. Vi kan starte med min erotiske julekalender fra kondomeriet, Naughty and Nice. Så er det bare å finne luke nummer 1. Den er her. It is a vibrating egg med fjernkontroll. Og jeg liker at det følger med batterier. Faktisk, det gjorde ikke den nytelsekalenderen jeg hadde i fjor. Ja, du tar den opp i Woohoo, og så kan du styre den. Og så har jeg fått en julekalender fra tights.no. Den her er jeg spent på. Første. Fuck. Jeg hater lakris. Dette ble ikke noe for meg, men monster sukkerfritt lakris. Så nå skal jeg bare lage meg kaffe. Klokka er 9. Jeg våkna faktisk 8:30 i dag, så det var litt tidligere enn i går. I går våkna jeg 10. Altså, døgnrytmen min om dagen er så dårlig at jeg orker ikke. Men i dag så visste jeg at det var 1. desember, så da var det bare hopp, hopp og hopp. I dag så skal jeg møte August. Jeg vet ikke om dere husker han, men det er jo kompisen min fra Re. Som jeg har gått på skole med alle år og alt liksom, bestevennen min. Jeg skal møte han på en kaffe klokka 12. Og så skal jeg... Hvis Milda ikke har korona, så skal jeg til Isabel og Victoria i kveld. Sammen med Milda og se på julesvingen og drikke julebrus og spise taco. Det gleder jeg meg til. Jeg er egentlig veldig tradisjonsmenneske. Altså, jeg gjør ikke desemberting før desember kommer. Sånn juleting og sånt. Jeg tar en 180 forbi hele jule-vinterland. Altså, det skjer ikke. Jeg skal ikke inn på det. Liksom, jeg ventet meg alt til this very moment. Jeg håper meg julepussen for anledningen til det. Parasuit-buksene er fra. De er fra Zara. De ser i hvert fall sånn her ut. Ja, jeg ville anbefalt å gått opp egentlig to størrelser i den. Fordi for det første, jeg synes den var litt for stram
i livet til å være en small, når jeg egentlig liksom de fleste buksene jeg har er i extra small, når de sitter så høyt opp. Jeg var i small, hadde tatt i medium hvis jeg bestilte de på nytt. Og så har jeg bare en hvit t-skjorte og denne crewnecken fra Sweet Skateboards. Bare minner om igjen, Amalie O20 med 20% avslag hos Junker. Jeg skal gå, altså det er jo lenge til jeg skal gå, det er sånn 20 minutter eller noe. Fordi jeg skal møte August klokka 12 på Olav Ryes plass, og det tar sånn cirka 10 minutter for meg å gå dit. Jeg skal bare få kastet den jævla Kimshin. Bare se nå. Altså, jeg har lagt den sånn her, fordi den lukter så jævlig. Og det er lukk på den og alt. Altså, selv om så lukter det jævlig dritt. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Det lukter bare dritt i kjøleskapen min. Nå er klokka sånn 5:30. Herregud, hvorfor ser jeg sånn ut? Ja, jeg er på vei til Isabel nå. Skal ta bussen med middag, og så skal vi spise taco og kose oss. Det blir faktisk deilig, og nå er det faktisk jævlig kaldt. Som er digg altså, men don't get me wrong, men det kan komme snø. Jeg er fullt åpen for litt snø. Åh, crispy luft. Spooky. Nei, så jeg er på bussplassen. Bussholdplassen nå snart, eller på busstoppet. Og så er Milda på bussen fra før, for hun bor på Nydalen, så vi møtes. Så, ses vi! Etter å ha hatt en så koselig taco-kveld hos Isabel med Victoria og Milda. Milda, som at det var spørsmål. Ja. Klokka er nå 10:50 faktisk. Vi endte på skjenken med sånn der musikk-quiz. Så jeg er edru, altså klinkende edru, kjøpte meg Red Bull og sånt. Så det var jo en opplevelse edru, men det var masse kjentfolk der. Agnete, Sara, Emma, Victoria, Lars. And so goes on. Så nå skal jeg bare fjerne sminka og legge meg. Og så ses vi egentlig bare i morgen. 2. desember. Jeg har laget meg en iskappe her. Jeg kan først starte med tights i dag. Choco candy. Sugar free. Altså sånn M&M sikkert. Og så Naughty and Nice. What is number two? Der. Litt sånn problematisk at litt sånn irriterende at det står tall, og så står det noen ganger skrevet tallet på engelsk. Det er litt irriterende for å stå på siden av hva det er, så jeg må prøve ikke se hva det er det er nå. Lubricant water-based. Lube, liksom. Glidemiddel. Jeg er ikke så fan av glidemiddel, altså. Eller jeg bruker det ikke. Tar jeg det som at jeg sminker? La meg kjenne på den. Jeg har jo ikke noe julepynt hjemme her. Alt er hjemme i re. Og jeg hadde egentlig ikke tenkt meg hjem før til jul. Sånn 19. desember, så om 17 dager. Men jeg vil jo også ha litt julepynt. Jeg vil jo ha, altså jeg pynter jo ikke noen sånne skikkelig julebytter til røde puter. Og jo, det gjør jeg faktisk. Jeg har bare to røde puter, og det matcher ikke med det andre. Nå er det snart helg. Dagens plan er først å hitte gymmet. Jeg skal trene rygg og biceps, siden jeg trente bryst på tirsdag. Jeg pleier å gjøre det omvendt, men ja. Og så kommer Linus klokka 1, og så skal vi spille inn podd. Og så etter det, så er det egentlig bare helg.
Nå sitter vi her, omringet av buttplugs og... Nei, det var det andre. Mikrofonen vi har spilt inn. Så anpusten, jeg måtte løpe hit opp. Spilt inn podcast med Linus i dag. Skål. Skål. Og nå sitter jeg og jobber her da, vet du. Nei, jeg sender noen linker til... Junkyard, og så skulle jeg ha, siden hver desember så pleier jeg å ha sånn at jeg kjøper gaver til vennene mine. Kjøper. Jeg får det gratis, for faen. Dere skjønner greia. Så det blir litt annet enn at jeg bare velger til meg selv, og så får de ting de vil ha fra Junkyard, ikke sant? Skjønte du? Jeg har også vært på langtur. Jeg skulle egentlig bare opp på nærbutikken her for å kjøpe cola og sånn, og sjokoladegodteri. Men så har jo hele strømmen holdt jeg på å si gått på badet, så da måtte jeg jo... gå til jern, ja, og kjøpe det, fordi jeg irriterer meg så fælt over det lyset her. Så her er det full operasjonsdagsverk, holdt jeg på å si, det er det ikke. Skal vi se om jeg får til dette. Var det litt for lyst, eller? Her var det bare meg. Jeg sier det, og så er det denne gærningen som jeg kjøpte feil her om dagen til, da. Så får vi se om dette er riktig. Hæ? Åh, dette her forstår ikke jeg. Lys ble det, skal jeg si det. Det var mye bedre lys nå enn det har vært før, eller er det bare meg? Da var det fikset. Så nå skal jeg lage meg nudler. Jeg skal lage de her nudlene. Det er kjempelenge siden jeg har smakt dem. Linus fikk med seg igjen. Ja, så det vi trenger er å først hardkoke to egg. Så setter jeg på timeren på den. Jeg legger de litt før det har begynt å koke helt, så jeg setter på timeren i 10 minutter. Og så trenger man pølser og vårløk. Nå har jeg kjøpt sånn her fra A-marked, som er allerede kuttet av. Sånn, hål fra butikken ble cola uten sukker. Hashtag annonser, jeg er ambassadør, men jeg kjøpte det her selv. Agurk, saltpølse. Det er tilbud på både Kiwi og Rema 1000, men Rema 1000 så koster det 19, altså 20 kroner for en plate med sjokolade, så jeg måtte kjøpe Quick Lunch. Godis og voksengodis. Jeg skal si, jeg er veldig grensen på godteri, så jeg skal vise dere godteposen min, og så kan dere rate den fra 1 til 2. Hallo, ser dere? Det her, juleskum, fordi det er jul. Sånn ser det ut. Jeg putter oppi creme fraiche og Philadelphia. Fy faen, jeg klager å prate. Creme fraiche og Philadelphia, to egg og noen rice cakes og sånt. Altså, dette er så jævlig godt! Da var det tid for å åpne julekalender. Det er 3. desember. I dag skal jeg på julebord, blant annet. Håper at... For at her om dagen, så... I overgår, så fikk jeg egentlig en pakke, men så var jeg ikke hjemme. Fra posten. For da var jeg hos Isabel. Så står det at den skulle bli videresendt til utleveringssted i går, men det har den ikke blitt. Så vi får håpe at det skjer i dag. Fordi jeg ville gjerne ha på meg det. Det er en sånn... svart sånn silkepysj fra... Et merke, den kostet 1000 kroner, så jeg har liksom gledet meg litt til den her da. Da åpner vi julekalender. Hvor er luke 3 hen? Nei, tuller du? Det er jo... Det der liker jeg, fordi som jeg har sagt tidligere, så er det her en kalender for deg og bare deg. Og kanskje kjæresten din, jeg vet hva det er. Whatever you want to. Så fikk jeg med duftpinner. Det er ikke bare liksom sekslekte oppi her, og det elsker jeg. Er det bare lakris oppi her, eller? Monsesnert. Chocolate. Det er dummelig. Nå har jeg vært på postkontoret og hentet pakker. Zalando. Her er det jeg skal ha på meg i kveld, fordi jeg skal på julebord i kveld. Så er buksa. Den er sånn silke. Den er jo ikke laget av silke, det er sikkert bare... Og så er skjorta sånn her. Den er helt sånn svart, men den har sånn push-stil. Så den tok jeg veldig små, det setet her. Er fra OW Collection Sky Pant & Shirt Set. Altså, vi skal på et lite sånn fors før det, fordi vi skal spise på... Vi skal spise på Olivia klokka 8. Olivia, ja, vi er skikkelig ordentlige jenter som er kjempe-eksklusive. Så vi skal spise på Olivia klokka 8, og så skal vi til Camilla klokka 6, og bare forse litt der før vi drar ut og spiser. Og så tar vi noen drinks, spiser på byen... Nei, Olivia, og så drar vi nok på byen etter det. Jeg elsker det fra Garnier. God 4. desember. Nå har jeg faktisk laget meg litt nudler til frokost, fordi jeg er fyllesyk. På en søndag så spiser jeg hva faen jeg vil, altså. Men jeg tenkte at vi kunne åpne kalenderen
Fordi nudlene mine er så varme at jeg får ikke spist i noe uansett. Starter med Naughty & Nice. Yes! Det er en mini wand. Ser sånn ut. En liten vibrator. Den er kjekk å ha. Marsipan. Og nå skal jeg spise frokosten min. Og sette meg tilbake.